Nei. Jeg har vært i Silisjärvi. Nei, Silislopal. Sist jeg var her, så var det jo det fine brekket å fiske her bak meg. Men jeg hadde mistanke om at det var det jo ikke i år, for det har vært så lite vann i elva. Så da var det jo ganske morsomt å fiske her. Men ikke i år. Det var noe bekkørret, det var det eneste. Så det har jeg pakka klart. Det er litt mørke skyer i horisonten og sånt, så jeg tok og sto opp veldig tidlig for å komme med å få ned teltet før det eventuelt begynner å regne. Så da begynner jeg å gå retning Dollajärvi. Så jeg er litt usikker på nøyaktig destinasjon. Jeg får se hvor jeg ender. Det er fint lite vak der nede. Ja. Så er matrasjonen, den begynner jo å minke ganske mye nå, så. Hvis ikke jeg skal spise fisk 2-3 ganger om dagen, så må jeg komme meg hjem ganske snart. Ja. Selskap av en råfugl av et slag. Fra Dolla så går det en canyon. Jeg ikke gidda å krysse. Jeg bare gikk opp langs den. Og det var veldig lurt, for øverst på canyon, hva finner man der? Jeg har ikke smakt det, det ser jo helt grotesk ut. Men det var kildevann, så jeg regner med det smaker helt fantastisk. Iskaldt var det i hvert fall. Og jævla godt. Så den lille omvingen der, den var verdt det, altså. Kanskje bare en 10 minutter forskjell. Jeg må ha meg en til.
Ja, da jeg kom til nedenden av Dålajärvi, et jævla stort vann, så trodde jeg det var et veldig stort brekk her i utløpet. Men ikke i år. Det er tydeligvis veldig tørr sommer. Så det er nesten helt uttørka brekk her. Men da blir det vel sikkert litt småfisk å få der. Sånn som oppe med silis. Da gikk, det er jo vindstilla for en gangs skyld. Så da jeg gikk her, så jeg jævla svært plask. Prøvde med sluk, men den mistet jeg jo med en gang, for det er jo kjempegrunt der ute. Så kom jeg nå hit, da. Skal prøve meg på det jeg trodde var brekk. Det er jo bare en liten bekk. Men jeg så noe fisk der, så fisk skal jeg nok få. Så nå har jeg nå rigget meg opp. Yes.
Det var det jeg frykta. Bare smått her. Jeg skal prøve litt her, rett her utenfor. Det er noen vak her som er litt størrelse på, i hvert fall. Så kanskje det er noe der av den stolen. Så bare ryggen på den. Første var samme size. Men jeg fikk litt vase her.
Ja, det ble en matfisk, nesten matfisk. 2 hekto, ellers var det bare smått. Ja. De var veldig ivrige å ta, det var de småingene. Det var litt morsomt. Men skal se om jeg greier å få 1 eller 2 til som er litt size på 2-3 hekto. Så har jeg mat. Ja, nå er fisken spist, som jeg fikk her på Dollarjärvi. Det kom jo bedt om matlaging, og det var til helvete så drittvann. Men nå er jeg litt usikker på hva jeg skal gjøre videre da, men jeg har i hvert fall pakket sammen. Jeg har nå påhyret med regntøy. Ja, det er jo så jævla klam når man går med regntøy. Det er tatt av, men jeg er litt usikker. Jeg skal ikke gå så jævla mye nå, så jeg har tatt grovparten for i dag. Så jeg tror det muligvis jeg har det på. Jeg skal bare undersøke vannene rett ned. Vannsystemet der. Det er noe interessante brekker og sånt. Så det blir å gå rolig og bare spane i regnværet. Da fant jeg meg endelig et bra brekk. Og første jeg fikk var en kjemsvisk. Vanligvis så bruker jeg å sette dem ut for store, men nå er jeg litt manko på mat. Så hvis jeg har lyst til å være her flere dager, så er jeg manko.
Hvis ikke så må jeg begynne å dra hjem nå. Så skal gå på det jeg har av mat. Så da forlenger den der oppholdet mitt litt. Det var det. Jeg skal fiske litt bare for moro skyld. Dem jeg får noen å slippe ut. Jeg tenkte jeg skulle få det på kamera for en gangs skyld. Eller for det meste har jeg fått på kamera, men jeg har så lite minne igjen, så det har vært litt begrenset i det siste. Men her kan det bli veldig bra. Må filme litt. Faen. Helvete. Slit. Det var jo den klassiske, den hekta seg i ja, jeg slit. Den var ikke dårlig, den der heller. Skifte til en litt tjukkere, tror jeg. Jeg tenkte på det, jeg burde ha gjort det. Jeg har ikke så mange av denne flua der igjen. Jeg har vel 3 igjen, så passer meg litt. Ja, det var trasige greier. Det er andre gangen på turen jeg har mistet stor fisk på grunn av ok, lengre nede, der holder den små fisken seg til. Det er noe helt sikkert. Så nei, kanskje var det hele av storfisk. Kaffe. Rør flua mi, småfisk. Kanskje gå litt lenger opp. Der, det var en stor rygg. Det var en fin rygg. Nei, ja, ok, han er... Hvis det var samme fisken, så var han ikke så stor, som jeg trodde.
Der. Nei! Jeg vet ikke om han er bare å lukte på flua, eller om han bommer. Åh! Au! Han var ikke så stor, men han var morsom. Sikkert den samme som prøvdes tidlig. Jeg hadde så mye snøre her, så nå sier de. Oi, oi, oi. Jeg tror jeg mistet. Bare ikke miste den dyrebare flua mi. Neida, hun er her. Yes, bare for moro skyld. Er han halv? Ja, akkurat. Ja. Jeg har ikke testet på høyresiden av den steinen. Det har jeg ikke. Nært land. Vind gjør det litt vanskelig for meg. Jeg tror det er en 3 hektar eller noe sånt. Det er spreking det også. Oi, oi, ja, bra. Tusen takk. Ja, ny dag, nye muligheter. Her var det jo bonanza i går med tørrflua. Ingenting i dag. Skal prøve litt senere på dagen om det blir bedre da. Nå er det ganske tidlig på morgenen, sånn 8:30. Været har blitt grått og trist, ca. 10 grader. Ganske kjølig, for å si det sånn. I vind og litt regn. Så det ser jo ganske interessant ut nedover. Jeg tenkte jeg skulle prøve med stream.
Får vi se om det gir resultat. Egentlig først da nedre del har trua rett for brekket der. Å ja, det er den størrelsen. Nå har jeg jo pene votter på meg. Siste sjanse for min torvflue. Det er utløpet på det vannet som er oppe her. Levansjokk. Nei, jeg husker ikke hva det heter. De samiske navnene glemmer jeg fort. Da er vi grå. Det er noe på blanka her. Rett før. Når du ikke har hatt resultat. Ikke på den. Den var det nett. Veldig liten. Jeg har vært plaget med småfisk I dag. Bare bittersmå. Tror jeg mest av den. Jeg er litt usikker. Nei, han kom nedover. Din rakkar.
Hvis ikke du blir svimmel nå, så vet jeg ikke. Skal vi gi en skånsom release her? Når jeg gjør det, så skjer akkurat det der. Kjører han seg fast. Å, nei! Der. Men man må gå helt ut for å slippe dem, eller så får de panikk, og så kjører de seg tørr. Nei. Så du var der etter flua. Hvorfor tok jeg ikke trekk derfra, så ikke kom og tok. Kan du fortelle, er det noen større brødre du har der oppe? Det kunne du jo sagt. Kanskje det er noe større litt lenger opp. Små er nederst. De større er litt lenger opp. Litt sånn hierarkiløsning her. Nei, en småtass igjen. Å, jeg mistet han, heldigvis. Jeg tror han har druknet flua mi. Nei. Ikke ta flua mi. Småramp. Nei. Prøver de grå rett før. Samme størrelse. Vært seg fast i noe bunnslam. Der. Ja.
tror konklusjonen er at det er bare småfisk her. Ja, jeg har en desperat mann klar til en ny dyst da. Hvis du er desperat nok, så går du på makk. Her nedenfor teltet mitt så det ut som et typisk makkhold, så jeg skal prøve meg med det. Se om jeg kan greie å sikre meg matfisken for i dag. Det har jo bare vært småfisk. Jeg tror holdet her rett nedenfor teltet skal være bedre. Her er stor fisk. Inntil Susan hadde 2 napp. Jeg hadde napp. Der sitter han. Den store er en sånn liten jævel, selvfølgelig. Nå må jeg ha matfisk, så den må bli tatt. Det har bare vært regn hele dag. Pluss nå litt over en time. På den tida faktisk, så teltet blir sånn noenlunde tørt. Så bare hiver meg rundt og tok ned teltet før det kommer en ny eling. Jeg vil ha tørt telt, sånn at ikke det klebber på innerteltet. Så det må man pakke sånn. Jep. Området her var jo bra, helt til skitværet kom. Så fornøyd med plassen, det er en veldig fin plass. Det eneste tjukke treveksten her, det er som jungel, du kommer ikke gjennom. Så veldig høy også, så må finne sånne åpninger eller vade langs elva for å få fisk av mange plasser. Ja. Fisk ble jo mye dårligere etter dårlige været kom, så derfor tror jeg at vende snuten mot startpunkt, altså der har bilen.
Men jeg har ikke vært i det her området, så jeg vil i hvert fall undersøke det litt før jeg drar. Sånn en dag. Jeg skal ta en gåtur på en ca. 1,5 time eller der omkring. Ta campen der. Så får jeg sett rundt området der, og så får jeg se videre etter det. Det kan jo hende at værmeldinga snur. Det skjedde jo da jeg kom. Første dagene var jo meldt bare gråvær, så det kan jo skje igjen. Ja. Jeg er jo avhengig av fisk for å ha mat nok. Så. Jeg har en 2,5 dager eller noe sånt med mat, bare, hvis jeg skal bare leve på det medbrakte. Så hvis jeg skal være noe særlig flere dager, så må jeg være avhengig av å få fisk. Det har vært slitsomt, bortsett fra de bittersmå fiskene. Det ble 2 sånne til lunsj, pluss en større, som jeg fikk til slutt. Yes, da er det bare å labbe meg oppover her.
Ja, men da var det en ny dag med nytt grisevær. Det skal visstnok være bare regn denne dagen, og så skal det lysne opp litt utover kvelden og i morgen. Så da blir jeg stående her med teltet. Planen var jo egentlig ikke å stå med det her vannet, men den er bak meg her. Men jeg hadde tenkt meg på et vann lenger nede her. Men der var det jo fullt av folket og svært partytelt, holdt jeg på å si. En sånn gigantisk telt. Det er rett ved siden av veien som går innover her, så da må jeg sikkert komme med bil med et lass med utstyr og telt og alt mulig. Så da labba jeg meg videre opp hit. Så jeg lå her i natt. Heldigvis i går så var det noe opplysning, så selv om det var kaldt så var det greit å gå. Men jeg hadde tenkt å gå videre nå i morges, men jeg sjekket værmeldingen, bare regn hele dagen. Da bestemte jeg meg for å bli her et døgn. Jeg har ikke helt trua på det vannet her, men til nød så har jeg jo elva her. Så man kan hente matfisk i. Det var bare som en mort, holdt jeg på å si, bare sånn en hektar og kanskje 2. Til nød så kan jeg få meg fisk der. Og ete, for jeg er jo som sagt litt manko i mat. Så da blir det jo litt desperat fisking i regnvær. Vi står på plan. Og så får vi håpe jeg får med litt mat. Jeg må rasjonere så mye på maten for å greie meg opp igjen. Jeg gidder ikke å gå i det her været. Det blir trasig. Spesielt når det er meldt opplyst i morgen. Da går det jo an å vente. Ja, det er vel ikke mer å si, så får jeg sette i gang med fisken. Tok meg jo definitivt med meg feil utstyr. Jeg skulle ikke tatt sluktstanga, det var jo bare siv nesten hele veien å få på sluk. Så ser jo det her ut, som har kommet helt øverst. Det ser jo utvilsomt ut som flueterreng. Det kan jo være at det er noen sort som ligger her. Luske i delta. Så da er det å labbe seg tilbake ca. 750 meter.
Ja. Kanskje ta seg en liten hvil før man prøver med fluestanger. Men for dem som er interessert i moltebær, så området rundt Dålajärvi er et eldorado. Masse kart har jeg sett på turen. Jeg skulle vært der en par-tre uker senere, så kunne jeg bare ha mesket meg i moltebær. Men det er bare kart foreløpig. Ja, da har jeg prøvd meg rundt hele det nesset her. Med striking caddies, ingenting. Jeg skal prøve meg med innløp her, og det delta. Får vi se. Som sagt, jeg har ikke trua på det her vannet. Det er jævla grønt, og så er det masse siv rundt hele vannet. Prøver litt lenger bort her, så får vi se om det går bedre. Nei, ikke tenkt liv. Jeg lurer på om jeg skal prøve meg på andre siden der, men da gidder jeg ikke å filme. Så. Jeg tror ikke noe feil med flua, for den gjennom den småørreten var jo vill etter den her i går. Jeg tror ikke det blir å være her så lenge. Jeg skal bare vente til regnet har gitt seg, så kommer de av gårde. Så klokka 1:30. Sånn mellom 6 og 8 så skulle det gi seg. Så håper det slår til. Jepp. Det er bra med vadere i sånt her drittvær. Det er noe helt hoppetett. Så får nå de vanlige skoene sjansen til å holde seg tørr. Det går til sko. Det er helt umulig å tørke når de først har blitt vår.
Den regnjakken får stå til godkjent inn også. Da er det bitte litt fukt inni jakken. Det skal bli godt med pause, altså. Gått 8898 skritt i dag. Ingen nytte. Når været har gitt seg, eller regnværet har gitt seg, så skal jeg dra opp til et vann jeg fikk var veldig bra under drittføret i fjor. Buksajevri. Veldig spesielt vann med masse morenerygger rundt og sånt. Buksavarrik blir det vel, for det er flere vann rundt. Så bare når regnet får gitt seg, så beina opp dit. Jeg tror det var en 2-3 kilometer, om jeg husker riktig. Nå er det pause. Ja, da var jeg fremme relativt helskinnet. Det var en liten regnbyger rett før jeg kom. Hvis jeg ikke hadde stoppet og fisket der nede med elva, så hadde jeg ikke fått en dråpe på. Og teltet ser relativt tørt ut. Så innvendig også. Så litt sånn fuktig, men ikke vått. Så nå det er bare å hive seg i fisken. Men det ser jo glatt og trist ut her, så jeg har ikke en kjempestor trua, men må jo prøve. Ja, det blir bare mest fokusering på fisken, så ikke så veldig mye film. Se her hva som skjuler seg. Den var ikke lett å få den der, altså. I fjor så fikk jeg jo fisk etter fisk her, det var jo kjempelett. Men nå, det var kast etter kast. Jeg så med sluken, så var det en som følte etter. Det var det ene livet, og så var det den her jeg fikk på Striking Caddis. Det er jo drittværflue nummer 1, synes jeg da. Når det er drittvær, så er det Striking Caddis det går på. I hvert fall i overflata. Så gjett om jeg var happy når jeg fikk den i land. Det er den lykkeligste dagen jeg har hatt når jeg har fått en halvkilos. Den var vel fortjent. Når man ser i hvert fall hele dagen under ett. Så ja. Det er så vanskelig å fiske nå at det er bare å vende snuten hjemover, tror jeg.
ikke noe å gamble på at man skal få fisk. Jeg har så lite mat at par dager kanskje. Så det holder jo sånn cirka akkurat. Så ja, da skal jeg ete den her, og så blir det en fortjent nattsøvn. Det blir nok en kald natt natt i dag, så våkner jeg av og til der jeg frys. Så jeg skal kle på meg litt mer. Så håper det blir god natt. Yes. Klokka er 8 om morgenen, og jeg har pakket alt sammen, bortsett fra teltet som gjenstår. Så er det ca. 24 kilometer til bilen, som jeg skal dele i 2 etapper. En i dag, og en i morgen. Jeg får se om kanskje han blir litt kortere hvis jeg treffer på noe interessant vann på veien. Men i utgangspunktet så blir det i hvert fall sånn 11-12 kilometer i dag. Så har jeg vaderne på meg, for at jeg så på kartet at det er en del myr oppe gjennom her. Nå som det har regnet en del, så blir det nok ganske vått å gå i myra. Så, japp. Da blir det en slitedag i dag også.
Det ble en lang dag I går. Når jeg kom frem så var jeg så sliten, jeg orket knapt å gjøre noen ting. Det gikk opp med teltet og rett I soveposen og hvilte meg litt før jeg spiste. Men jeg hadde tenkt å fiske her, fordi at jeg gikk jo forbi på dette området tidligere på turen, og da var det 2 telt der borte. Så oppe der så fisket jeg en times tid, og det var jo fin fisk å se, og jeg mistet jo den der siste Chernobyl-lampen min. Så jeg hadde veldig lyst til å sjekke ut hvor bra det var. Men det var så bikkjekaldt I går at I tillegg til at jeg var kjempesliten, så det ble en ren hviledag. Resten av dagen utenom gåinga. Så nå siste etappen for tur, og da tror jeg ikke det blir noe særlig fisking. Så jeg tror det blir å ta ned stengen, og så blir det å beine på resten av veien. Det var jo litt kjedelig med det været da. Jeg tror ikke det er særlig bra vær. Det var en 5-6 grader I går, og kjempemasse vind. Sånn til tider mer enn det nå. Så ja, klokka nærmer seg 8, så jeg skal bare håpe jeg kommer av gårde klokka 8, og så er jeg nede cirka 2. Mellom 1 og 2 tipper. Jepp. Cirka halvveis. Jeg har et fjellrytt som jeg litt usikker på hvordan jeg skal angripe. Det har jo vært kjempebra å gå til nå. Og så det suser bortover. 4,5 kilometer I timen, cirka. Da var jeg nede med bilen. Og jeg kom ned ganske nøyaktig klokka 1. Det var veldig fint å gå. Det var en veldig løype som var veldig lite kupert, så det gikk radig unna. Så det gikk I en liten bue, liksom, ikke rett hjemover, en liten bue, så det gikk jævla fort. 25 000 skritt har det gått I dag, stort sett I et sett, med ryggsekk på ryggen. Startet klokka, det var litt 7:50, og nå 7:50. Sånn totalt sett, jævla bra tur. Nå må jeg si jeg er veldig fornøyd. På slutten var det litt drittvær. Så kom jeg litt måtte begynne å rasjonere mat og litt sånt. Men så
Litt verre gjorde jo også at det var dårlig med fiske, så det tvang meg liksom hjem. Ja. Fisk har jo vært litt varierende, men jeg har fått en tror det 4 kilos fisker. Det er jo akseptabelt. Noen vann som var veldig bra i fjor, de var dårlige i år. Og omvendt, holdt jeg på å si. Det var jo et vann der som var på i fjor, og jeg ikke fikk noen ting som var ganske bra i år. Sånt er det. Du kan tro du kommer til et kjempebra fiskevann, men så er det bare kjempebra forhold. Det var i hvert fall på ett vann der det var mye liv. Og ja. 16 dager ble det. Så nå gjelder det en 10 timers kjøretur, så det blir en lang dag. Yes. Ja, en ting til. Du må ha noe veldig godt som ligger og venter på deg i bilen, så får du litt motivasjon til å gå fort ned. Det å anbefale det altså. Godteri i bilen som venter på. Jeg har vel gått og tenkt på denne pakken her nå i 3 timer, kanskje. Strawberries, cherries, and an angel's kiss in spring. My summer wine is really made from all these things. I walked in town on silver spurs that jingle too. A song that I had only sang to just a few. She saw my silver spurs and said, let's pass some time. And I will give to you summer wine. Oh, summer wine. Strawberries, cherries, and an angel's kiss in spring. My summer wine is really made from all these things. Take off your silver spurs and help me pass the time, and I will give to you summer wine. Oh, summer wine. My eyes grew heavy and my lips, they could not speak. I tried to get up, but I couldn't find my feet. She reassured me with an unfamiliar line, and then she gave to me, oh, summer wine.
Ja, nå er det begynnelsen av juli. Nå gjør jeg meg klar til innveining før Finnmarkturen. Jeg bruker å gå litt ned i vekt når jeg drar på tur. Skal vi se. Her viser den 93,1. Jeg har trusa på meg, så da blir det 93 kilo. Da er jeg klar for å sjekke ut fasiten fra Finnmarksturen. Jeg veide 93. 87,8, det blir jo 5,2. Så 5,2 på 16 dager på Finnmarksvidda. Det er jo en fin slankekur, det. Mye på grunn av å måtte rasjonere litt på slutten der med maten.